Hvis man prøver å finne ut hva kan man gjøre for hjernen, så kan man for eksempel treffe på internetsiden til Harvard Medical School, og da ser dere, det står ikke på norsk, men jeg har prøvd å systematisere det litt mer enn det som er gjort der, og det som er 11 råd, det går på rett og slett å stimulere eller bli stimulert, det går på fysisk aktivitet, det går på kosthold, det går på kjemisk stimulans, og de store kjemiske stimulansene, det er nikotin, alkohol og medikamenter, narkotika. Så er det beskytte hodet fysisk. Når man sykler, så lønner det seg å bruke hjelm. Og så seiler søvn opp som en viktig greie. Litt grann mer spesifikt om hjernen enn det som kom frem av første foredrag. Det er et komplisert organ. Det er lite i forhold til kroppsvekt. Det er veldig krevende. Det er utrolig krevende, krever bare, må ha en type næringsstoffer, nemlig glukose, hvis ikke så går det dårlig. Og det vil si, kanskje den våkne tilhører vil si at ja, men da nytter det ikke å faste. Jo, det gjør det, fordi at kroppen laver sitt eget glukose, for eksempel fra aminosyrer. Eller det er også en reserveløsning, nemlig ketonlegemer. Når fettsyrer dominerer i nedbrytningen, så er det noen restprodukter, som vi kaller ketonlegemer, som hjernen kan bruke. 20% av minuttvolumet, 20% av den oksygen vi transporterer rundt i kroppen, havner i det veksleorganet. Veldig krevende organ. Det er meget dynamisk. Hvis vi bruker det, så blir det akkurat som muskler, det blir trent og større kapasitet. Og det som er det fysiske korrelatet til en trent hjerne, det er kontaktpunktene mellom de 10-11 antall nevroner som finnes. I tillegg til det så er det viktig å være klar over at det er ingenting nesten som foregår som ikke er påvirket av dette. Og en av de tingene som jeg skal dekke her i min tilnærming, det går på byggeklossene i hjernen. Hvis vi ikke har byggeklossene ordentlig, så blir det dårlig bygg. Og sånn er det. Næringsstoffene er byggeklossene. Vi har 40 essensielle næringsstoffer, og en del hundre, en del tusen forskjellige stoffer vi får inn i maten som vi ikke vet så mye om, men de vet vi en god del om. Så det er det ene. Og det andre, som jeg skal si litt om, gi noen data på, det er fysisk aktivitet. Alle har en slags erfaring med for eksempel at hvis man er fysisk aktiv, så sover man bedre. Man har en slags forståelse av at det å være i generell form påvirker mange aspekter ved tankeprosessene, og det skal jeg vise litt data på. Ellers er jo hele det andre spekter her også. Her er en studie som er en oversiktsartikkel fra Lancet for et par år tilbake, hvor man så på hvilke faktorer er det som har den største betydningen for å utvikle demens. Og det som dere ser nedover der sånn, det er altså utdannelse, særlig i barneårene. Det er blodtrykk, det er fedme, det er hørsel, og hvis dere ser på effektstørrelsen av hørsel, så ser dere at det er en av de sterkeste faktorene som finnes. Det å bli døv, det øker risikoen glatt to ganger for å få demens. Hvis du blir blind, ingen effekt. Så det sier noe om hvor viktig det sanseorganet er. Røyking, depresjon, inaktivitet fysisk, sosial isolasjon og diabetes. Og hvis dere ser på de pilene der sånn, det er det som jeg skal dekke. Hold dere fast. Ernæring, det er jo enkelt. Det er bare tre måltider om dagen. Alle er eksperter på sitt eget kosthold, og egentlig kunne jeg slutte der. Eller problematisere litt og si at vi er helt ekstreme i den betydningen at vi kan være veldig passive, og nesten ikke bruke mer enn 1200 kilokalorier per dag, eller vi kan bruke 9000 kilokalorier hvis vi er ekstreme sykkelryttere, eller roere, eller langrennsløpere.
Vi har 40 essensielle næringsstoffer pluss et mylder av stoffer vi kjenner navnet på, som vi ikke vet betydningen av, og et enda større antall som vi får i oss av kjemiske stoffer som vi ikke har peiling på. Vi vet ikke hva det heter engang. Og likevel så har de antageligvis en betydning. Vi har altså 10-13 celler i kroppen, like mange bakterier i tarmen. Vi har masse organer og celletyper, 23 000 gener med, som sitter på 46 kromosomer. Vi har størrelsesorden mellom 10 og 200 millioner snipper. Dere hørte i forrige foredrag en genetisk variant som er studert. Altså det er sånn at vi har de samme genene, de aller fleste av oss, men vi har enkeltbaser som er alfabetet i kokeboka for hvordan kroppen skal lage sine proteiner og håndtere stoffskiftet. Enkeltvariasjoner i genene betyr noe for funksjonen av de proteinene som laves. Og det gir forskjeller. Det gjør at ingen av oss er like. Heller ikke eneggede tvillinger er helt like. Vi har 100 000 avskrifter av genene. Men de avskriftene de varierer avhengig av hva vi spiser, hva vi blir puster inn, hva vi blir eksponert for av andre ytre forhold. Vi har 100 000 proteiner. De er ikke gitt, de er ikke det samme, avhengig av om vi er i en bjerkepollensesong eller om vi er på Svalbard. Og så har vi et mylder av småmolekylære stoffer. Og en av de tingene som vi er interessert i for tida, det er å se på alle disse tusenvis av nye fettstoffer som vi ikke visste navnet på for noen få år tilbake. Hvis vi ser på kognisjon, altså hjernens funksjon i forhold til kosthold, så er det disse stoffene som er ført opp her, det er de mest interessante når det gjelder mangel i forhold til hjernens funksjon. Jeg har studert en av disse gruppene, nemlig essensielle fettsyrer, og jeg skal gi dere noen data og bare peke på at essensielle fettsyrer, de kan høre til omega-6 eller omega-3-familien. Omega-3-familien, de er først og fremst lavd to steder i tilværelsen, nemlig den korte varianten som heter alfa-linolen, den finnes i planter, og den lange varianten som er EPA, eicosapentaen, de blå her, docosahexaen, de finnes i plankton og går gjennom hele næringskjeden i havet og havner i fisk og hval og sel. Hvis vi så går til hjernen og ser hva er det for slags legoklosser vi har i hjernen, og som er viktig for at hjernen skal fungere, så er det noen av legoklossene der er fettstoffer. Og hvis vi ser på fettstoffene, så ser dere noe interessant som er påpekt med de røde pilene. Og det er arachidonsyre, som finnes i omega-6-familien, og som er en plante flere meter fettsyre. Og så har vi omega-3-fettsyrene, som i hjernen er representert særlig ved en, nemlig 22 karbonatomer, 6 dobbeltbindinger og omega-3. Og kommer da fra fytoplankton. Og da har vi tenkt som så, hvordan kan vi studere effekten på hjernen av noe sånt noe som disse byggeklossene her? Det er veldig vanskelig å manipulere dette hos voksne, så jeg gikk til gravide. Og tok vanlige gravide kvinner, norske kvinner, som egentlig er oversvømt av flere mettede fettsyrer i kosten sin. Så da jeg holdt foredrag om hva jeg skulle gjøre for 25 år siden i et internasjonalt forum, så sa en av engelskmennene, Christian, du har en gæren befolkning å studere. For det er alt for mye omega-3-fettsyrer der. Jeg var for sta til ikke å gjøre studien, så jeg gjorde det. Og en av grunnene til at vi kunne gjøre det, det var at vi hadde denne teknologien som vi har utviklet gjennom mange år med høy sensitivitet. Vi kan måle små mengder av stoffer i veldig små prøver. Og det er viktig når vi skal studere nyfødte. For vi får ikke 1 milliliter blod av en nyfødt, særlig ikke hvis den er prematur og veier 480 gram. Da får vi bare en dråpe hvis vi er heldige.
Og den teknologien har vi utviklet i samarbeid med et firma som heter Vitas, og som holder til i forskningsparken, og som partner i LifeBrain. Og det vi gjorde her sånn, det var å måle fettsyrenivået i brystmelk og i blod hos kvinner etter at de hadde gått gjennom et svangerskap. Vi begynte å intervenere med tran eller maisolje, corn oil, det maisolje. Det helt forskjellige fettsyremønster. I maisolje det ingen omega-3-fettsyrer. I tran så vet dere at det mye EPA og DHA. Og da ser dere at den raske varianten at de som har fått tran i forhold til de som har fått maisolje etter 4 uker etter fødselen og 3 måneder etter fødselen, dere ser det kjempeforskjell, særlig i DHA. Så vi har fått det til virke, og hvordan går det med ungene som født, normale unger som født av normale gravide kvinner, som vi følger opp? Det var ingenting forskjell å måle på disse ungene. Enten de fikk maisolje, altså mødrene fikk maisolje fra uke 18 i svangerskapet til 3 måneder etter fødselen. Det var den eneste intervensjonen det var. Du fikk 10 ml tran, eller 10 ml maisolje hver dag. Og så vi på utfallet av psykologiske tester på unger etter 9 måneder, etter 4 år og etter 7 år. Fant ingen forskjell med 9 måneder, for vi hadde ikke metode til å plukke opp forskjeller den gangen. Metodene var for dårlige. Men ved 4-årsalder så fikk vi en forskjell. Helt til venstre der så en signifikant forskjell mellom intervensjonsgruppen og de som fikk maisolje, de gravide. Bare de gravide, ungene fikk ikke noe tilskudd direkte. Så det meste av denne effekten med økt IQ med 4,1 poeng, det den største effekten som rapportert som følge av en fysisk intervensjon. Hvis du har høy omsorg, klapp på kinnet og gode psykosociale forhold, så får du enda større effekter. Men når det gjelder intervensjon med en eller annen konkret greie, så det det som den største effekten. Og så tenkte vi at det neste, hvordan kan vi se om virkelig vi kan få store utslag? Jo, det kan vi se på de som fødes som fostre, og det premature barn. Og her ser dere utfallet av hvordan det går helt opp til 19 års alder, 930 000 unger som født i Norge, og som fulgt i 19 år, og hva som skjer med dem. Alle disse tilstandene som ført opp her, kommer de dårligere ut i løpet av dette livet på 19 år. Og alle tilstandene har med topplokk å gjøre. Og vi intervenerte da kun med økt tilskudd av arachidonsyre og DHA, som det som trengs som byggeklosser. Og her kan jeg bare si dere at effekten som vi kan måle elektrofysiologisk på prosessering av et bilde hos disse ungene signifikant bedre når de får tilskudd av disse essensielle fettsyrene. Her har vi noen data fra forsøk som jeg har gjort sammen med Kristine Valhovd og Anders Fjell, som viser at hvis du har høy konsentrasjon av DHA, høy konsentrasjon av D-vitamin i blod, så har du redusert tynningen av hjernebarken i løpet av en viss 2,7-års periode, hvor man har sett på magnetiske resonansbilder. Og på den andre side, hvis du har et høyt kolesterolnivå, eller har en høy kroppsvekt, så får du økt tynning av visse andre områder i hjernen. Så en lite poeng om fysisk aktivitet til slutt. Og her et forsøk hvor man har intervenert enten med kondisjonstrening, og da ser dere her sånn at dette formutviklingen, 8% økning i formen, i fysisk form, rett og slett oksygenopptak, i forhold til de som bare hadde strekningsøvelser som en kontrollgruppe, hvor det var nesten ingen forskjell. Og hvis dere da ser på den øverste
delen av kurven der, som viser volym av hippocampus. Det det område som går først og fremst på hukommelse og orientering. Moser har vært diskutert her flere ganger, trukket frem. De cellene som de har beskrevet, som sensitive for GPS-funksjonen, det at vi kan orientere oss i rommet, og en annen celletype som har et aspekt av tidsopplevelse, de sitter i det området der. De trente for større volym av hippocampus. Antageligvis så det knyttet til bedre kognitiv funksjon. Vi har vært interessert i signalmolekyler som skilles ut av arbeidende muskel, kalles for myokiner, og vi leter nå i LifeBrain etter faktorer som kan påvirke hjernen som kommer ut av arbeidende muskel. Og da har jeg til slutt rådene. Gi og mottatt stimuli, spis sunt, vær fysisk aktiv, spar på kjemiske stimuli, sov godt, sånn som barnebarnet i sykkelsetet der, beskytt hodet, vær smart og hyggelig. Ja, det var noen fantastiske råd, ja, la oss få dem opp igjen. Dette var praktisk og jordnær, men hørte jeg riktig av det du fortalte, Christian, at ta tran, var det det du sa? Det har jeg sagt, ja. Jeg sa det nå, jeg har sagt det nettopp. Før. Ja, nettopp. Det var det som var konsekvensen av det. Skal vi se, da har vi litt tid til spørsmål fra salen igjen, og det går igjen noen med mikrofon. Vær så god. Liste over... Litt høyere, kanskje. Finns det en liste over de forskjellige stoffene som, som optimaliserer hjernen, som man bør få i seg hver dag? Ja, det var forsøk, det ene bildet der, hvor jeg sa altså, alle stoffene som essensielle, de også essensielle for hjernen. Alle de 40 stoffene. De stoffene som listet opp på det bildet, essensielle fettsyrer, jern, D-vitamin, A-vitamin eller retinsyre, som et derivat av A-vitamin, det eksempler på stoffer, og en del B-vitaminer eksempler på stoffer som relativt godt studert, og hvor man vet at hvis det ikke optimale mengder av det, så går det utover hjernen. Veldig bra. Vi rekker et spørsmål til. Der har vi et midt i salen, og et bak der, dere to. Når du diskuterer med kolleger, for eksempel fra Sør-Europa, det drikker jeg ikke i tran, jeg spiser en del fisk, vil jeg merke. Men venner av meg fra Portugal, for eksempel, de sier at de skal ta inn mye, mye olivenolje. Italienerne også veldig opptatt av det. Jeg bare slenger ut dette her, for jeg synes det litt spennende, for at tran liksom, det synes jeg helt forferdelig. Jeg har med meg tranflasker på tur, og de synes det helt grusomt. Og det jo klart at olivenoljen du får den i er mye bedre. Så hva var spørsmålet? Nei, altså, det jo betydningen av dette her i forhold til hverandre. Jeg vet jo kanskje hvilken vei svaret gjeng, men... Altså, det jeg kan si at vi har faktisk data som viser noe. De som skal selge olivenoljen sin, de har særlig økonomiske interesser. Og det, jeg vil si at det mye av det som går på middelhavskost, det bare baluba. Det rett og slett... Altså, næringsmiddelindustri industri nummer to i verden. Det bare olje som høyere. Sånn at der mye penger, så det mye greier. Og middelhavskost, det har fått et ufortjent godt rykte. Hvis du har sunn mat i Norden, i forhold til sunn mat rundt Middelhavet, min påstand at det ikke noe forskjell.
Da har vi et spørsmål på siden her. Hva mener du med kjemisk stimuli? Er medikamenter inkludert der? Ja, ja, jeg mener de som er altså alkohol, nikotin, narkotika. Det var det som jeg mente med kjemisk. Ja, jeg tenkte på, inkluderer du enkelte medikamenter? Ja, altså det kommer an på for eksempel beroligende medikamenter. Er det den kategorien der? Det er klart. Skal vi se, da vet jeg at det var en på min. Ja, du i lysegrønn genser der. Da får du det siste spørsmålet her. Det, på midten, nei, skal vi se, på midten der, ja. Ja, jeg har ikke oversikt direkte over det du spør om, men jeg vet noe om sykelighet i forhold til skiftarbeid, og det, den er klart økt. Men det, det er en vanskelig greie å gå inn i. Det er masse ting å si om det, men svaret, det direkte svaret på det direkte spørsmålet om skiftarbeid og sykelighet, der svaret ja, det er økt sykelighet. Takk, og siste spørsmål til deg i gulgrønn grense der midt i salen. Vær så god. Takk. Jeg vil tilbake igjen til næringsmiddelindustrien, som du sa, at den produserer da for å tjene penger, og kanskje ikke tjene oss så mye. Nå leser jeg jo mye om tabletter og tilskudd som vi kan få. Og den siste jeg så nå denne uken var Neurolabs-piller, som skulle gjøre meg, at det skulle være mye lettere å huske ting. En pille for å huske. Jeg har ikke så mye kommentar til det, anten at når løftene er utrolige, så er det ofte sånn. Takk. Tusen takk, Christian. Jeg tror det er mange som kunne hatt flere spørsmål, så kanskje de kan gripe tak i deg litt etterpå. Tusen takk for at du kom.